matematikk og slår opp på side 273 og jeg rekapitulerer det eksempelet. Eksempel side 274 i kompendiet. Side 274, nåverdi av utbetaling til evig tid, geometrisk rekke, det tema. Og vi vil bare gjenta det eksempelet der, veldig enkelt. Vi skal ikke gå gjennom alle detaljer. Men vi skal bare lese spørsmålet, og så skal vi forstå hvordan vi i prinsipp skal løse dette her, og forstå det som foregår bak. Du har 100 000 kroner som du kan avse, og som du setter i banken på en høyrentekonto. Renten 7%. Du ønsker å bruke terminbeløpet for å få utbetalt til godteri og snop. Høyrentekontoen har en årlig kapitalisering av renten. Første utbetaling vil skje ett år, det vil si en termin etter at beløpet 100 000 er satt inn på konto. Med andre ord, hvis vi ser på det her, så ser vi det at vi kan bare skrive opp da, at vi har K0 i dag, så har vi 100 000. Og renta, den var 7%. Det var egentlig det hele. Det var egentlig det hele. Og vi skal spørre, hvor mye kan du ta ut i fremtiden for hver termin, det vil si hvert år i all fremtid? Og igjen så er det så mange spørsmål, mange formler her, at vi kan spørre hvilken formel skal vi bruke. Og det betyr vi må forstå hva spørsmålet dreier seg om. Og så må vi tenke på formelen. Og hvis vi tenker litt om økonomisk på dette her, for all fremtid, hva det betyr? At vi skal ta ut litt penger for all fremtid. Hva det betyr i praksis? Skal leve på renta, ja. Det er helt rett. Vi skal kun leve på renta, og 100 000 av våre skal være helt uberørt. For vi kan avse 100 000, så vi kun lever på renta. Og da hadde vi en sånn evighetsformel, hadde vi ikke det? Og den evighetsformelen var at vi tok den generelle formelen egentlig, og så var det et ledd der som gikk mot null. Og da står vi igjen med en sånn veldig enkel formel. Stemmer det? Er det noe som husker den formelen i hodet? Men vi kan bare tenke oss til hva den formelen kan være, for vi vet at vi skal leve på renta. Og hvis du har 100 000 K0 da, 100 000, og renta er R, da er det bare K0 ganger R. Det er jo det som er å leve på renta. For da får du bare rente av K0. Og da er K, det er den kapitalen du kan ta ut hvert termin. Og før så hadde vi en sånn, hvis vi ser her nå, så skal vi ta faktisk og skrive opp den her. Vi hadde en sånn formel. Generelt så hadde vi formelen K er lik K0 gange sånn R1 minus 1 delt på 1 pluss R i NT. Dette var en egentlig formel. Og dette er liksom terminbeløp. Annuitet. Skriver bare litt kort her. Terminbeløp, annuitet. Og her burde vi også kanskje ha, ja, det trenger vi for så vidt ikke. Hva er N her? Ja, N, hva det betyr fysisk sett? Det er antall terminer. I dette tilfellet antall år da. Og R er renta. Og K0 det er startverdkapitalen, eller det vi setter inn i dag, nåverdi om du vil. I dag så setter vi inn 100 000, og hvis vi da, det her er liksom terminbeløpet som får utbetalt, den endte termin når renta er.
Men vi skal nå få utbetalt det her hver termin. Altså når n går mot uendelig. Og hva vil skje da med det leddet her? Hva vil skje med det blå leddet her når Nils kommer mot uendelig? For renta er alltid positiv. Ja, det går mot null det her. Ja, men da skriver vi bare sånn ut her nå, skriver bare en pil sånn når Nils går mot uendelig. Da står vi igjen med K0. Ja, kanskje vi må viske ut det her da. Sånn. K0 gange R delt på 1 minus 0. Right? Da blir det bare K0 R. Men så K er K0 R når, når Nils går mot uendelig. Altså uendelighetsformel. Det er bare å leve på renta. Men det kan jo må jo stemme det, for det at hvis vi har 100 000 i banken og renta R, og hvis du har 7% av det, tar vi i hodet. 100 000 på 7%, det blir 7000 kroner. Så hvis dere har 100 000 kroner og setter i banken, og renta er 7%, så får dere utbetalt 7000 hvert år som dere kan bruke på snop. Slik at den her, den er ganske enkel den. Nok gange 0,07, og det blir, skal vi se, ja, kanskje skriver den her, 7000 nok. Trengte ikke å bruke kalkis her engang. B. Og nå kanskje svarer jeg på spørsmålet vi allerede har svart på, nemlig hva det her betyr, altså gi en kommentar på svaret. Sånn evighetsformel, det er det samme som å leve på renta. Evighetsformel, det betyr leve på renten. Denne beløpet der, 100 000, er uberørt. K0 lik 100 000 nok er ja, uberørt. Så den der evighetsformelen, som kanskje stammer fra en litt komplisert formel, den blir veldig enkel i grensa når vi går til uendelig tid. Og det betyr bare å leve på renta. Så oppgave C. Og la gjøre ser på den litt sammen. Oppgave C. I stedet for å få utbetalt et beløp til evig tid, så ønsker du å få utbetalt et bestemt terminbeløp de neste 20 årene. Hvor mye kan du årlig bruke på snop de neste 20 årene? Så jeg har lyst til å tegne bare litt av sånn tidslinje. Der, hvis du tar år 0 her, og så år 20 her, så ser vi at for den ene så kan vi fra år 1 da, her nå, ta ut 7000 nok per år, eller per termin. Så det gjør vi all fremtid. Men hvis vi heller sier at vi ønsker i denne perioden vi ønsker i denne perioden av neste 20 og ikke bare ta ut renta, men spise litt av 100 000 beløpet vårt i tillegg til renta. Så vi tar ut både renta vi opparbeider oss for hvert år og
så spiser vi litt av den 100.000 og fordeler det jevnt utover de neste 20. Når vi gjør det, så har vi en kortere periode, men hva vil vi forvente? At vi får mer eller mindre penger utbetalt per år de neste 20 enn 7.000? Mer, ja. Det, så hvis vi får, får et beløp som mindre, så skjønner vi at noe galt, så det har i hvert fall en god test. La oss prøve. Finn, det oppgave C betyr da, finn K. Med andre ord, vi skal finne terminbeløpet. Når dette her er når dette her er i forbindelse med annuitet. Det er K-en vi skal finne. Så det vanskelige oppgaven her er egentlig å forstå all den teksten her. Hva dette her betyr. Hva dette betyr matematisk. Og det der betyr matematisk finn K, terminbeløpet. Terminbeløp. Ja, men da gjør vi det. Da bruker vi formelen. Det er altså K0 gange R1 minus 1 delt på 1 pluss R i Nils. Skriv opp formelen først. Ikke bare smell på metall. Og nå kan vi, etter at vi har satt opp formelen, da har sensor og andre forstått at ja, de har riktig formel, de har forstått oppgaven. Nå er det bare å sette inn tall. Så om du gjør en pitteliten feil, så er ikke det verdensundergang. Men det er 100 000 nok, gange renta er 0,07, delt på 1 minus 1, delt på 1,007, opphøyd i 20. Og når vi setter inn det, så får vi 9.439 kroner. To strekk bak, to strekk foran. Så vi kan enten ha det sånn halvbra, skal jeg til å si, til evig tid. Eller vi kan ha det kjempebra de neste 20 årene. Dilemmaet er at hvis vi får utbetalt 7.000 hvert år, og renta er konstant, for det forutsetter disse formlene. Så om 200 år, eller om 500 år, så får vi fortsatt 7.000 kroner utbetalt hvert år. Men om 2.000 år, i år 4013, hvor mye snop tror dere får i året for 7.000 kroner i 4013? Jeg tipper at dere får en halv bugg for 7.000 kroner. Vi kan enten ha det sånn halvbra og kanskje halvdårlig og ganske lenge, eller vi kan ha det kjempebra neste 20. Dette her er, som ble veldig godt sagt forrige gang, oljefondsproblematikken. Dette uskyldige snop-eksempelet her, som litt tullete sagt heller dreier seg om snop, eller det er jo ikke tullete sagt engang, det er det det dreier seg om. Det er faktisk samme problemstillinger som den norske regjeringen og andre regjeringer har her, for den saks skyld, har i forbindelse med deres sin oljefond eller andre fond som de har. Skriv det som vi skriver nå med en pil ned til det snop-bildet her, for å huske på det. Snop-problematikk. Ekvivalent med oljefond
skriver olje I parentes da, for det behøver ikke være oljefond, det kan være hvilket som helst fond selvfølgelig, men I Norge så det aktuelt med oljefond da, for det der vi har så mye penger. Sett en pil ned på det snopbildet der, så dere husker på at denne problematikken her med snop, som 7000 kroner til EV10, eller 9400 de neste 20, det oljefondsproblematikken ekvivalent med. Problemet med dette 20-årsalternativet som vi nevnte forrige gang, vi blakk etter 20 år. Da har vi ikke mer penger igjen. Vi blakk etter 20 år. Så den diskusjonen her kan vi si noe kvantitativt om. Og på den måten være mye sterkere diskusjonsspillere når vi med I en sånn diskusjon som dette her. Skal vi, eller vi kan ha en mellomting mellom dette her. Vi kan ha det over ta det ut over 50 år, kanskje I stedet for 20. Hva vil dere forvente da at du ligger han her? Hvis du I stedet for å ha tatt 50 år, kan du si noe om det beløpet du ser for du kunne leve på da? Det mer eller mindre enn 7, mer eller mindre enn 9400? Noe midt I mellom, kanskje, ja. Det tror jeg, hvis du har I stedet for 20 år da, hvis vi bestemmer oss for det at ja, vi skal fordele det her og ta det ut fint og forsiktig over 50 år I stedet for 20. Da vil vi forvente å få en årlig utbetaling som litt mindre enn 9400, men litt mer enn 7. Og det der dilemma og problematikken I forbindelse med hvor stor eller hvor liten grad skal vi utnytte oljefondet. Nå har vi teorien for det. Spørsmål? Da vil jeg bare muntlig gå gjennom det eksempelet der på side 277. Kan alle gå over på 277? Og jeg vil egentlig bare si det her muntlig og tegne en figur I den sammenheng. Og det egentlig veldig likt øvinga vår, men la oss se på det. Helt øverst på side 277, der står det. Du bestemmer deg for at dine oppsparte midler fra eksempelet på tidligere, skal utbetales I en fast årlig sum de neste 10. Renten 3,5%. Hva den årlige utbetalingen? Og der jeg bare lyst til å tegne en liten figur. Og den går ut på følgende. Skal vi se. Den står sånn ut. Og her en figur. Og dere kan gjerne tegne den figuren på side 277. Tegn ut figuren på side 277 som ikke står der.
Så det angrer jeg litt på at det ikke gjorde, men la oss si sånn. Her fra 0 til 20. Og her fra 20 til 30 da. Det som hovedpoenget her, at i det foregående eksempelet, så hadde vi oppsparingsannuitet, altså vi satt av et fast beløp hvert år. Og det gjorde vi mens vi var i arbeidslivet, og satt av her et fast beløp de neste 20 årene. Og da fant vi at SNN var lik var lik 424 195. Nå skriver vi ikke nok da, for det ble litt så trangt der. Så i år 20 så har vi altså spart opp de første 20 årene i vårt arbeidsliv, så har vi spart opp 424.000. Så når vi har, etter de 20 årene, så bestemmer vi oss for at det beløpet der, det skal vi igjen nå få utbetalt. Det beløpet vi har oppspart, 424, det skal vi få utbetalt jevnt og trutt de neste 10 årene. Og da er det viktig å si at det vi kaller K0 her, akkurat ved år 20, altså, da tar vi det som nåverdien år 20, og så skal vi jevnt fordele det utover de neste 10 årene. Jeg sier bare at jeg skal ta mitt beløp, 424, og få det jevnt utbetalt i etterskuddsannuitet. Og derfor så poenget mitt at 424, at det er K0 som nå er 424. Med andre ord, vi skal ta den, K0, så er 424, og skal vi finne hvor mye får vi utbetalt i terminbeløp hvert år, når vi ser de neste 10 årene. Det er viktig at vi da bruker rett N her, for det her er antall år som vi får etterbetalt. Den N der er hashtag, altså antall år, etterbetalt. Og det er 10. Det er den her som er N. Det er dette som er 10. Det her er på en måte historie. Det er ikke den N vi skal bruke. Det er en annen N som har med oppsparing. Så her sparer vi. Og her utbetalt. Og det er to forskjellige businesser. En ting har med sparing å gjøre, og da kaller vi ofte det S. S for sum og S for sparing. Det var dobbelt heldig med notasjonen. Mens etterbetaling er en helt annen business. Og etterbetaling er en helt annen business, da er det den formelen som gjelder. Og hvis vi skal ha etterbetalt over 10 år, da er det den Nilsen som har med etterbetaling å gjøre. Så vi skal putte inn her endelig 10. Spørsmål? Da går vi på 278. I kompaniet. Sånn,
som det her. 6, 3, 6. R, N, an. Hva er sammenhengen mellom størrelsene, rente, avdrag og terminbeløp? Hva er sammenhengen mellom størrelsene, avdrag, rente og terminbeløp? Helt rett. Terminbeløp. Kanonbra. Er lik avdrag pluss rente. Denne sammenhengen, gjelder den kun i forbindelse med annuitet? Gjelder den her også for serielån? Ja. Men hva er forskjellen da på, siden det er samme sammenhengen, hva er forskjellen på annuitet og serielån da? På serielån så er avdraget konstant, mens i annuitetslån så er... Yes! Og terminbeløpet, hva slags notasjon var det vi hadde for terminbeløpet? K, ja. Og ja, så er vi dobbelt heldige med akkurat den notasjonen, for den her er konstant. Når vi snakker om annuitet. Men hvis den er konstant, hvis for eksempel avdraget øker, hva kan vi si om renta da? Den avtar. Så hvis den ene blir større, så må den andre bli mindre, slik at summen blir konstant. Det er helt rett. La meg bare ta en liten illustrasjon av det der, for å få en feeling med den numeriske dynamikken. La oss si da at terminbeløpet er 10, så måten å få 10 på, det kan for eksempel være, ja, det er trivielt da, men 5 pluss 5 er 10. 10, det kan også være 6 pluss 4. Men 10, det kan også være 7 pluss 3, 10, det kan også være 8 pluss, med andre ord. Hvis termin, nei, avdraget øker, så vil renta minke. Det er rett. Og det er dynamikken i forbindelse med annuitetslån. Skal vi gjøre noe ganske enkelt. Hvis det her er riktig, og så kaller vi den for K. Oi, sånn. Så kaller vi den her for K. Så vi har lyst til å være litt mer økonomisk med plassen her. Hvis vi kaller den her for K, og så kaller vi avdraget. Hva er det for noe? Ja. Det er avdraget, hvis vi kaller avdraget for K0. Det er altså det vi faktisk betaler på, tilbake på lånet. Og hva skal vi kalle renta da? R for rente. Men jeg vil også si det at dette er et annuitetslån, fordi at dette er konstant. An, og så kaller jeg det endte termin.
Men siden dette her et annuitetslån, for det det vi snakker om, og derfor vi kaller det her for ann, hva kan vi da si om terminbeløpet K? For det her, for hvilke type lån gjelder den formelen der? Annuitet, ja. Og denne formelen står i kompendiet, nei, står i formelsamlinga, og som vi har lov å ha med på eksamen. Og siden vi her snakker om annuitet, så kan vi bare bytte ut da, denne karen der, med denne. Ja, det er jo da K0 gange R1 minus 1 delt på 1 pluss R i Nils er lik K pluss R. Nå kaller jeg bare R bare for at jeg får slippe å gjøre all. Ja, vi kan jo gjøre sånn da. Hva er det vi ønsker her? Hva er det vi har lyst til å finne til sjuende og sist? Et uttrykk for R, ja. Vi skal finne hvor mye rente har vi faktisk betalt de Nils første terminer når vi har et lån. Ok. Men hva gjør vi da for å få den der alene? Hvis jeg flytter den karen der på andre siden, skal vi gjøre det? Da får vi K0 ganger 1 delt på 1 pluss 1 minus 1 pluss R på den måten der minus K0 er lik R. Er det noen som har lyst til å komme frem på tavla og skrive ned et ord her? Eller eventuelt rekke opp hånda og si hva slags ord dere har lyst til å skrive her? Hva skal stå inn i her? Kanskje nå har jeg gjort en liten feil. Nå har jeg gjort en liten feil her. Ja. Det har jeg glemt. Skal vi se hvordan vi skal tenke her. Det her er en riktig sammenheng. Men der er bare terminbeløpet, og så er det det avdraget vi skal ha akkurat den terminen, og den renta for den terminen. Men hvis de nå tar og ganger på en måte terminbeløpet med n, der nå. Hvis de ganger på ene siden med n, hva må de ganger her da? De må ganger med n her. Og hvis de tar rentene da, i hver enkelt termin, så blir det her ikke bare renta for den ene terminen, men for total rente. Altså for alle n. Ikke sikkert dere ser det, men total rente for alle n. Slik at hvis jeg tar den, da blir n ganger avdraget, altså alle avdraget her da, hvis jeg ser på det her, det er ikke helt godt argumentert det her, men hvis jeg ser på hver enkelt terminbeløp, alle terminbeløpene, så blir det her hele lånet, pluss hele renta.
La meg gjenta det. Det er et faktum at hvis vi ser på hver enkelt termin, så er det ene terminbeløpet det avdraget for den terminen pluss renta for akkurat den terminen. Da ser vi bare på én termin. Men hvis vi nå i stedet for sier at vi tar terminbeløpet som er konstant, og så ser vi da på alle n terminbeløpene, da, og den, hvis den ligningen her fortsatt skal gjelde, da blir det n ganger terminbeløpet, det blir da hei alle avdrager og summen av alle avdrager. Det blir hele lånet. Og summen av alle rentene, det blir hele rentene. Skal jeg faktisk skrive det her på en litt alternativ måte jeg kommer på. Men la meg bare fullføre algebraen først. Beklager at det her ble litt rotete. Men la oss bare fullføre algebraen, for da skal det være en n her. Og så skal det være en n her. Og hva blir det inni her nå da? Da blir det n delt på 1 minus 1. 1 pluss r i nt minus 1. Skal det være en r her, ja? Skal det være? Skal det være en r? Og skal det være en r der, sant? Da er vi enige. Så dette her er formelen. Med andre ord, vi har funnet en eksplisitt formel for renta for et annuitetslån. Så vil jeg rydde opp i mitt eget rot, skal jeg ta og si. Vi må se på følgende. Nå skal jeg rydde opp i mitt eget rot. Dette er terminbeløpet for termin, la oss kalle det termin N, som er den samme for alle terminene. La oss dette her er avdraget for termin N og renta for termin N. Det er for en gitt termin. La oss si nå at vi tar og summerer på begge sider, for det er lov. Vi summerer over N termin N. Da må vi summere også på andre siden. Så blir summere N avdrag pluss summere N, ja, eller summere over, ja, vi kan kalle det faktisk, vi vil kalle det summere over I her nå. I og RI. I og I. Dette er terminbeløpet. I termin I, avdraget i termin I og rente i termin I. Hvis jeg tar og summerer over alle terminer, så får jeg, og hvis det er da fra 1 til n, for det er n terminer vi ser på, og den her er konstant, så blir det n ganger den konstanten. Men hvis vi da tar alle avdraget og summerer alle avdraget, det er jo lånets, det er jo størrelsen på lånet. For når vi tar alle avdraget og tar dem i en pott, så er liksom lånet innfridd. For avdrag, det er å tilbakebetale på det faktiske lånet. Og det her, det er jo bare K0. La oss si at vi låner K0, låner 10 millioner. Så summen av alle avdragene må jo summeres opp til 10 millioner, slik at vi betaler tilbake og innfører lånet til syvende og sist. Og det her er den totale renta vi har når vi bruker n år på å tilbakebetale lånet. Pluss, og så kaller vi den summen der, bare for RNN. Så den ekstra setningen jeg vil at vi kan skyte inn her, det er akkurat denne setningen som ikke står i kompendiet, og den kan vi spandere på oss og skyte inn for eksempel her
under her for eksempel. Og det vi egentlig bare gjør, vi tar en summasjon på begge sider av ligningen. Og da kommer det en n-ligning i bildet. Det her var litt rotete, men jeg skal prøve å hente minnen i neste time når vi skal ta et konkret eksempel. Og da vi skal regne på det, så håper jeg at jeg greier å hente minnen den litt rotete avslutningen vi hadde på den timen her. Ok. Da tar vi oss en pause.